Hver eneste gang jeg skal lage en video, jeg forstår ikke, jeg må prøve å finne ut et eller annet som jeg kan si som sånn typisk, fordi jeg sliter bare. Hallo mennesker! Nei, det så cringe synes jeg å kalle navn på de som følger igjen. Hei kolekorker! Hei babes! I dag så tenker jeg at vi kjører i gang med en jeg leser fuck kommentarer del 2. Den forrige videoen fikk ekstremt mye bra feedback, så jeg tenker at ja, men da kjører vi på, det er sånn YouTuber funker, det er sånn vi tjener penger, vi kjører på med det som funker bra. Jo. Jeg vil bare kort nevne en liten ting, og det var forrige gang jeg lagde den videoen her, så var det veldig mange som jeg tror ville være med i video nummer 2. Fordi det var fryktelig mange stygge kommentarer med i den videoen, som jeg tenkte bare sånn, hvor dum er du? Det er ikke kult å skrive hate, men ok. Så jeg har ikke plukket ut noen av disse kommentarene her fra den forrige videoen, og det kommer jeg heller ikke til å gjøre fra den videoen her til neste video, og så videre og så videre. Så cut the crap og bare slutt. Vi har noen hyppige kommentarer her, altså jeg vet ikke, men siden jeg har vokst så fort den siste tida, ok, nå står det ganske stille, hva skjedde med dere? Ok, greit, jeg vil ikke si at det har stått stille, men det går mye saktere nå, hva pleier det å gjøre? Det har kommet en del gutter på kanalen, jeg vet ikke om det er de som bærer med seg denne pesten her, eller om det bare ligger i alderen. Nå skal vi kjøre i gang! Let's do it! Er du en negerkake? Om jeg er en negerkake, jeg vet ikke helt hva du mener med det. Jeg tenker også her så er det et veldig fint eksempel på hvor gamle enkelte av mine abonnenter er. Når de finner det frastøtende å kalle andre for negerkake, jeg bare tenker sånn, for det første er det ikke gøy, for det andre så er det ikke noe... Jeg blir ikke trakassert av det. Negerkake... We have the same name, except I'm 12. Det er sånn at jeg skal si, vi har akkurat samme hår, bortsett fra at mitt er kort og blått. Ok, du har 12 år, det har ikke noe med... Navnet gjør med dere. Liker hvordan hun promoterer snus for 9-åringer som ser opp til henne. LOL! Ok, først så vil jeg bare si det at 9-åringer har ingenting på YouTube å gjøre uten tilsyn. Og for det andre så er det 06 jeg snuser. 89 kroner på alle butikker. Hvorfor leker du kjendis? Hæ? Snakker du til meg? Det høres ut som du er veldig langt der nede, så jeg kan ikke høre hva du sier. Du er egentlig litt finere med børsta hår enn med flokete hår. Agree to disagree. Nelly, jeg har sluttet å abonnere på deg, og jeg har heller ikke stemt på deg på gullsnutten. Det er helt greit. Jeg tror ikke det gjør noe. Den sjokoladen kom opp igjen. Vel, det håper jeg til neste gang du ser videoene mine, om jeg er så heldig å få din view, at du har med en bøtte neste gang du føler at du begynner å bli litt kvalm, for da kan du spy opp i den bøtta, fryse din, og så kan du spise det igjen som en sjokoladeis. Bare hyggelig. Kan du sexe når du ser på? Unnskyld meg, Newborg 1. Men for det første så har du Pornhub. Vær så god. Gå og kos deg. Og for det andre, nei! Nelly, jeg ser snusen din lang vei. Vil du se den på kort vei også, eller? Hold kjeft! Smalt fra Jojo Gamer. The gangsta in the hood. Litt full, eller? I kommentarene her får jeg ganske ofte på videoene mine om jeg er full. Nei, jeg er ikke full i videoene mine, med mindre jeg sier det til dere, ok? Jeg bare har ADHD og har litt mye energi. Du baner hele tiden, elsker deg! Jeg visste ikke om jeg skulle ta dette som hate, eller som noe positivt, for det var liksom blandet, jeg skjønte. Æsj, fy faen! Støggeste kjæringen jeg har sett på lenge, ass! Jeg vet ikke. Harry Hardcock. Hvem som har rett til å uttale seg om hva her. Men jeg tenker, ei, vi har ytringsfrihet i Norge. Tro det eller ei, men det går fint. Kanskje jeg skal kjøpe meg et par sånne briller da, så kanskje jeg blir litt kulere. Kan du få barn, Nelly? Hvorfor lurer du på det? Du har fine puper. Takk. Du er ekkel, Britt. For det første så skrives ekkel med to k-er, og for det andre så heter jeg ikke Britt. Fuck alle som ser på råhåret! Nei, men du vet, det er veldig lite råhåret på YouTube. Vi må ha noen råhåret som matcher YouTube. Ha sex med noen! Nei! Jeg er 20 gutt smø hår, ass. Jeg smilter. Fy faen, smø språk, ass. Jeg flytter kanskje til Grunnløkka. Kanskje vi blir naboer, ass. Ja, det blir smø. Smø kæve til nabo, ja. Du er egentlig jævlig stygg. Nei, sorry. Støgg. Nei, men støgg skriver med SH. Støgg. Du er jævlig støgg. Ok, da var det faktisk ikke så offensiv. Nelly, vil du bli sammen? Har du ketchup på bananen eller titsen, lol? Du har små lepper. Well, thank you. Fortell meg noe jeg ikke vet, man. Av og til minner stemmen din om Eivind Hellstrøm.
Well, thank you. Thank you very much. Du er den rareste personen jeg har sett på norsk YouTube AS. Well, thank you. Da lever jeg opp til mitt rykte. Dere likte surpikk. Det her var på godterivideoen med Camilla. Jeg tror ikke vi smakte på noen surpikker der. Jeg vet at vi snakket om at en ting lukta surpikk. Men jeg tror ikke det var noe som lignet på en... Vis tissen din! Ok, sluppeløper! Det var videoen. Først vil jeg bare si tusen takk til de som ikke skriver hate. Fordi jeg får egentlig veldig, veldig, veldig lite hate. Det verste jeg har fått, tror jeg, er... Ja, at jeg er stygg. Støgg, mener jeg. Det gjelder at jeg må begynne å børste håret mitt oftere, så... Jeg har ikke så mye å klage på. Bank i gulvet. For at jeg ikke får så mye hate. Men jeg bare sier dere en ting, at jeg har fått så mye dritt opp gjennom hele livet mitt, at jeg har bygget meg et hardt skall. Jeg har blitt en R2-D2 fra Star Wars. Kan du si det sånn? Nei, det kan du ikke, det var cringe, faen. Det eneste som jeg tar meg nær av er hvis venner sier at nå har du begynt på sjukk. Sånne ting kan jeg ta meg nær av. Når venner sier det, men når mennesker jeg ikke kjenner på 9 år, jeg synes mer synd på dere og foreldrene deres, som ikke har lært dere bedre. Det er vel egentlig det, ja. Så ja! Jeg håper dere likte videoen. Hvis du gjorde det, husk å gi den en tommel opp. Gjerne skriv i kommentarfeltet om du vil ha en del 3. Jeg kommer til å gjøre det uansett, så det er ikke noe vits at dere skriver det. Glem det. Håper dere likte videoen. Hvis du gjorde det, husk å gi den en tommel opp. Og så snakkes vi i neste video. Hei då!